I denne ødemarken har fjellsamene sine hjem, og her beiter reinhjordene deres på de store vidder godt mot finskegrensen. Om våren flytter de ut til kysten, utpå høsten vender de atter tilbake, og alle sine eiendeler må de frakte med seg på pulk, slede eller kløv. Mange har nå bygget seg hus hvor familien holder til mesteparten av året, men enkelte steder, som for eksempel i Kautokeino, bor fremdeles flere samer i telt året rundt. Fjellsameteltet er en primitiv, men praktisk bolig. Det består av et skjelett med nesten 30 forskjellige deler, som alle blir fraktet med under flytningen. Duken til vinterteltet er av tykke hjemmevevede tepper, såkalte grener, men til sommerteltet som her benyttes bare vanlig seilduk. I sameleiren, eller teltbyen, som på samisk heter Sidaen, er det mange gjøremål, og mesteparten blir utført av samekona og ungene. Boplassen ligger ofte milevidt fra allfarveien, og samene er henvist til å greie seg selv i alle situasjoner. Men selv om de ofte lever et primitivt liv, vet de å innrette seg ganske komfortabelt med de midler de rår over. Ødemarken er deres, og de kan fritt forsyne seg av det den har å by på, slik som brensel og bjerkeris. Og det trengs i store mengder. I den verste vinterkulda, når snøstormene uler over vidda, og termometeret synker til 50 minusgrader, fyres det opp en halv favn bjerkeved om dagen.
på begge sider av grua er det plass for folk og hunder. Oppå et tykt lag med myk bjerkeris breies det ut reinskinn som samen sitter på om dagen og sover på om natten. Arbeidet går med rutinemessig fart, og det tar ikke lang tiden å reise et telt. Neste oppgave er å finne en passende huggestabbe. Det er også konas jobb. Det største treet innen rekkevidde faller snart for øksa, og plasseres i to kløfter. Så kan vedhuggeren stå oppreist under arbeidet. For det å spare på energien er et typisk trekk hos samene både når de arbeider eller går. Og de har alltid krefter i behold. Never har samene med nesten overalt, og derfor har de aldri vanskeligheter med å få den rå veden til å brenne. De lange transporter begrenser kjøkkeninventaret, og bare det aller nødvendigste kan tas med. Av uunnværlige ting kan nevnes kaffekvern og kaffekjel, for kaffe kan ikke samene være foruten. Den drikker de til alle døgnets tider. Så er høydepunktet nådd. Teltet er reist, ved er hugget, bålet brenner, og kaffen koker. Det lukter deilig, friskt bjerkeris, blandet med lukt av nykokt kaffe, og røyk som river i nesa så tårene ligger på lur i øyekroken. Da går praten lystig, og den ene kaffekoppen forsvinner etter den andre. Inga Buljo kan dette med å lage det hyggelig. Men hennes sønn Henrik har viktigere ting fore. Han må innover for å se etter reinen, men først må sulten stilles. Derfor lager han seg en deilig biff på stedet av et kjøttstykke fra nisteskreppa. Klimaet krever gode klær, og det eneste materialet som duger er reinskinn, og den eneste tråd som holder er senetråd. Senene blir først banket, så de lettere kan trevles opp med kniven. Når trådene er tynne nok, trekkes de mellom tennene for å gjøre dem mykere og glattere før de tvinnes. En omgang mot huden, som den siste finish, og så er tråden ferdig til bruk. Men det er ikke skinnet. Det kan ikke bare flås av reinen og syes sammen. Først må det beredes og gjennomgå mange prosesser. Også dette er samekonas jobb. Redskapene ser primitive ut, men tilberedelsen blir førsteklasses. Og Henrik nyter biffen. Han koser seg og tar den tid som trengs. Og vi som er vant til jag og mas, må beundre dette rolige folkeferd, kanskje også med litt misunnelse i blikket. For oss er det en kunst å kunne slappe av, men for samene er det en naturlig ting. Når som helst og hvor som helst kan de ta en lur, og de sovner momentant. En liten dupp midt på dagen gjør bare godt,
og her familiens yngste i drømme inne på vidda sammen med reinjorden. Klarer gjeterne å samle jorden i dag, eller er noen av hennes dyr kommet på villstrå og blitt bytte for ulv og jerv? Nei, det kan ikke skje. Hun vrir seg i søvne. Å nei, hun stoler på far og de dyktige gjeterne, og på hundene som adlyder det minste vink fra sin herre. Uten dem hadde fjellsamene ikke maktet stort, men de har en hard jobb og blir sjelden mer enn 8 til 10 år gamle. Og fjellsamenes liv er også et slit, helt fra de første barneår. Sameguttene kan knapt gå før de får sin første lasso, deres eneste leketøy, som skal bli dem et nyttig redskap. Ja, samene må lære mye, men heldigvis har naturen gitt dem egne evner for deres virke. Hvordan greier de å ta seg frem i tåke og mørke uten kart og kompass, eller høre forskjell på de mange bjelletyper, eller se forskjell på øremerkene som det finnes et utall av? Og så alle ordene som beskriver egenarten i dyrenes hårfarge eller horn. Vi har ett ord for rein, samene har sikkert 100. Ja, reinskjøtselen krever sine folk helt ut, og fjellsamene lever kun av reindriften. En alminnelig familie trenger en jord på 200 dyr for å greie seg. På lange marsjer over vidda, i skiftende terreng og temperatur, er det viktig at skotøyet er i orden. Og intet kan erstatte skaller og komager, som gjennom generasjoner har vist seg å være det eneste brukbare. Disse skinnskoene fores hver dag med sennegress, som erstatter strømper og holder foten god og varm. Og tørt sennegress må alltid finnes i leiren, og hver høst må samekona sørge for slåtten på egne felter ved elver og vann. Gresset skjæres med sigd, buntes sammen, bankes, rives og henges til tørk. Det er en kunst å legge sennegresset riktig i komagene, men om så blir gjort, finnes det ikke bedre fottøy. Og når bellingene er på plass, kan en vasse tørrskodd over myrer og elver. Samene er i alminnelighet sterkt religiøst preget. Og om kirkeklokkene ikke når dem der inne på vidda, helligholder de hviledagen så sant det er mulig for arbeidet. Og i enkelte leire samles barna til søndagsskole, slik som Kristine Kemi gjør her, og som hun har gjort det gjennom 30 år. Men i dag vil hun også fortelle barna om Norges Finnemisjons selskap og hva det har utrettet. Det er en lang historie, så alt kan hun ikke ta med. Men hun har en billedbok med endel av de mange hjem som Finnemisjonen har reist for å hjelpe unge, gamle, syke og vannføre, og om forkynnerne som bringer evangeliet til avkroker av landet. Og ja, hør nå bare.
Det sydligste av Finnmisjonens hjem er Brålia på Byneset ved Trondheim. Etter frigjøringen bodde pasienter fra det brente Lebesby gamlehjem her, men etter hvert som disse falt bort, ble dette forslag fra helsemyndighetene innredet som hjem for evneveike. Hjemmet ligger vakkert til ute ved fjorden, og i disse fredelige omgivelser blir de syke tatt hånd om med en kjærlighet og omsorg som er beundringsverdig. Hjemmet bestyres av søster Hilda Madsen. Like nord for fylkesgrensen til Nordland er det øde strekninger med gode beitemuligheter. Her finnes flere samekolonier. Et par ganger i året setter disse samene hverandre stevne. Møtestedet er Majavatn bedehus, som eies av Finnmisjonen. Det ble reist i 1915 av emissær Paul Pedersen som stevnehus for reindriftssamene i Midt-Norge. Lappefogden møter også gjerne opp for å drøfte aktuelle spørsmål, men det er først og fremst Finnmisjonen som samler folket, og de mange vitnesbyrd forteller om hvilken betydning disse stevnene har fått for Rødemarkens folk. Misjonshuset har vært brukt til skole, og presten i Mosjøen holder også gudstjenester her. Margits minne på Drag i Tysfjord er et gjestgiveri som Finnmisjonen har reist. Her holdes kurser for stedets jenter i søm, veving, tinntrådarbeid og i teoretiske fag. Husmorlag og foreninger arrangerer gjerne turer hit i sommerhalvåret, og det er husmødre som ferierer her akkurat nå. Dette stedet overtok Finnmisjonen i 1935 og driver her både barnehjem og gamlehjem. Men arbeidet blant den samiske befolkning i Tysfjordområdet ble tatt opp allerede i 1908 av kvinnelige misjonsarbeidere ved søster Olivia Ugland. Avdelingen for gamle er nettopp ombygget, og utsikten fra den nye dagligstua byr på et panorama som alltid er betagende. Nå er det Kristine Skottedal som bestyrer begge hjemmene, og hun er som en mor for dem alle. Det er gledelig å se hvor godt de gamle samer har det på dette gårdsbruket, hvor også barna hjelper dem og ofte er til trøst i en stille tilværelse. Og for barna er det et eldorado. Noen plukker bær i haven, guttene fisker nede ved brygga, mens andre gleder seg i lekeparken. Bedehuset Elin på Drag eies også av Finnmisjonen og går inn som et ledd i arbeidet for Tysfjord-befolkningen. Det var diakon Bertrand Nilsen som i 1913 gikk i spissen for å få reist dette huset som hjem og skole for vannføre barn. Bestyrer Karlsen og frue har her mottatt besøk av landssekretær Børretsen og Bertrand Nilsen, som tross sine 86 år nettopp er kommet fra vidda og sine kjære samevenner. For et sted med store trafikkvansker om vinteren er det til stor hjelp å ha en sykestue som denne, og befolkningen i distriktet har her nytt godt av Finnmisjonens arbeid, både legemlig og åndelig. Ja.
Lebesby gamlehjem, som ligger ved Laksefjorden, ble som de fleste andre hus i Finnmark nedbrent under krigen. Men finnemisjonsarbeidernes ukuelige vilje til spontan hjelp tryllet atter frem et nytt hjem på de gamle ruiner. Og her er ingenting spart for å gjøre livet lyst og lett for stedets gamle. Huset er sentralfyrt og utstyrt med aircondition-anlegg. Her er dypfryseri og alle slags moderne tekniske hjelpemidler. Bestyrerinnen, søster Lovise Fossbakk, hadde nettopp nå bare én assistent til hjelp i alt arbeidet med matlaging og stell av 18 pasienter. Bedehuskapellet i Indre Billefjord på Sanger ble innviet 1951 og tjener både som kirke og møtelokale for folket i Billefjord, Kolvik og stedene omkring. Denne boligen ligger også i Billefjord. Finnemisjonen har i alt 6 hus av denne type i Finnmark. Her holdes for tiden ungdomskurser. Vestertana bedehus står igjen fra før krigen og er nå innvidd til kirkelig bruk. Barnehjemmet Skankes Minne var det første hjem som Finnemisjonen gjenreiste etter krigen. Det er alltid godt å vite at noen kan ta seg av de små når sykdom og død tvinger et hjem til oppløsning. Og her møtes de alltid med kjærlighet og kan leve sine barneår sorgløst og trygt. Sår i sjel og sinn blir leget, og de kan dra ut i verden med lyse, gode barndomsminner, og med det ryggestø som en kristelig barneoppdragelse gir. Frøken Alfhild Otterholm er bestyrerinne. Sykestua i Tana ligger like ved barnehjemmet. Her er det stadig fullt belegg, og arbeidsdagen kan ofte bli lang og slitsom, men betjeningen tar det med humør og holder sammen i troskap. Tidligere menighetssøster i Finnemisjonen, fru Astrid Brustad, er vikarierende bestyrerinne. Hun tar hånd om pasientene og gir dem all mulig hjelp. Tana gård er et hjem for eldre, sinnslidende mennesker. Det eies av Finnmark fylke, men drives av Finnemisjonen. Dette er det ene av de to Finnemisjonshjem som sto igjen etter krigen. Det er reist i 1914, og var i mange år det eneste gamlehjem i hele Øst-Finnmark. Under krigen, da husene omkring ble lagt i aske, ydet søster Lina Arnevik en utstrakt hjelp til stedets befolkning. Nå har søster Karen Krokstad stått for ledelsen i mange år, og her sitter hun blid og fornøyd sammen med noen av pasientene. Finnemisjonen har egen menighetsdiakon i Varanger. Han heter Ivar Volden, og her bor han. Og dette er det andre hjemmet som fikk stå i fred for tyskerne. Det var her søster Helga Mårdalen nektet å evakuere sine pasienter. Senere har Marit Didriksen vært bestyrerinne i mange år, og vi ser henne her i samtale med en gammel same som mente seg berettiget til å bli friskmeldt. Men det kunne han nok ikke så lenge han var smittebærer. Samtalen er gemyttlig og gir et godt bilde av miljøet ved hjemmet. Folk
Danmark gamlehjem ved Tanaelva, like opp mot finskegrensen, er reist av kommunen, men drives av Finnemisjonen, som også eier sykestuen til venstre. Husene er moderne, og belegget er stort. Bestyrerinnen Marie Ovren har skapt et godt hjem for de gamle, og her ser vi henne i følge med 95 år gamle prestelen. Kroppen er bøyet, men hodet er klart. Prestene som kom til Polmark bodde hos henne, og hun lærte dem også samisk. Kautokeino sykestue og gamlehjem ble bygget av Finnemisjonen allerede i 1923, lenge før stedet hadde noen veiforbindelse. Elva var eneste ferdselsåre, og ved den lå det første hjemmet. Her ble samtlige hus brent under krigen. Finnemisjonen måtte erstatte det tapte, og reiste det hjem som vi nå har. Søster Kari Næss kom hit allerede i 1930, og for sitt trofaste arbeid gjennom alle disse årene er hun tildelt Kongens fortjenstmedalje i gull, samt Florence Nightingale-medaljen. Her rekker hun Marit Hetta en hjelpende hånd. Ellers finner vi her samer i alle aldre. En stor familie som verner om sitt hjem. En søskenflokk i et kristent miljø. Og Johan Mattis er som en bror for Ivar Utsi, som skjebnen har hensatt i en rullestol. Gamle fjellsamer finner her en rolig, lys livsaften, vegg i vegg med samebarn som nettopp har fått det første glimt av en forunderlig verden. For her er også fødestue, og når søster Sigrid Alsåke tar hånd om barna, er de i trygge hender. Fra alle kanter av vidda kommer samene hit for å hilse på slekt og venner, og for å få en liten prat om de siste hendelser. Lunt i lia ligger sykestua og gamlehjemmet, for i motsetning til Kautokeino er det her frodige furumoer og bjerkelier. Det er helselaget og kommunen som har satt opp disse byggene, men de drives av Finnemisjonen. Og her på gamlehjemmets terrasse treffer vi mange staute samer, sammen med bestyrerinnen Ågot Henriksen. Og hun som kom hit allerede i 1920, og sto for styret den gang det bare var et tuberkulosehjem her, gamlesøster Elen Grande, står bakerst til høyre. Også hun har Kongens fortjenstmedalje i gull. Kampen med villdyren er slutt for denne gamle jegeren, som i sin tid har skutt ikke mindre enn 45 ulver. Den oppvoksende slekten kan heldigvis se fremtiden lysere i møte. Se bare ut over Karasjokdalen, hvor traktorene surrer på frodige enger, og hvor budskapen stadig vokser. Og skolene står åpne for all ungdom. Den samiske ungdomsskolen, for eksempel, som ligger der nede på sletta. Det er et flott anlegg og en god skole. Den startet i 1936, og dermed ble samevenn Jens Otterbecks store tanke virkeliggjort. I alt kostet skolen nesten 1,5 millioner kroner. Her møtes samisk ungdom fra hele landet, og hver høst tas det opp nesten 50 elever, som alle får bo i skolens flotte internater. Skolens bestyrer Paul Ryan tar her imot et nytt kull. Dette var den ytre rammen om Finnemisjonens virke for å kunne utøve sin gjerning blant samene.
Misjonsbefalingen er ledemotivet i dag, som i 1888, da biskop Skaar opprettet Norsk Finnemisjon. Og siden har misjonærene arbeidet uavbrutt for å bringe evangeliet frem til samene. Det er finnemisjonsforeningene rundt om i landet som har muliggjort dette, og det er som en takk til dem denne filmen er laget. Her har vi fulgt landssekretær Jakob Børretzen til en sameleir på Porsangerhalvøya. For 40 år siden holdt han sin første andakt her. Nå er håret grånet, men gløden i forkynnelsen er like sterk. Det var rørende å se hvor åpne de var for Guds ord, og hvor sterkt de ble grepet, og like betagende da de samiske salmer løftet seg mot taket i Norges største kirke. Her følte en at Gud var midt iblant dem og velsignet dem. Jeg har kjent Finnemisjonen fra jeg var liten småjente. Det første jeg ble kjent med var sykepleien, som har vært storartet her. I den første tiden bodde folk i dårlige kår. Gamle og syke ble bortsatt til folk i trange hus og gamle, og de led svært vondt. Nå på disse fine hjemmene får de godt stell. Mange sitt hjemme og fikk sjelden høre ditt ord. Vi er glad for at du nå får besøke predikanter som forkynner evangeliet for dem. Jeg har hørt mange takke for det. Vi har fått kjenne våre barn til Finnemisjons ungdomsskoler. Derfra er de vendt tilbake, glade og fornøyde, og har fått velsignelse med seg. Der har også lysten til videre skolegang blitt styrket. Vi takker Gud for hva hans tjenestevillige arbeidere utfører. Så rekker vi ut våre hender i vennskap til samene i nord. Og bor han på fjell eller strender, i oss skal han finne en bror. Vi gjerne vil stille hans smerte og savn. Den morløse lille tar kjærlig i favn. Gi hjelp til de gamle, vi alle vil samle i Jesu velsignede navn.